mange tusen viste sin motstand mot rasisme og politivold. En demonstrasjon utløst av at amerikaneren George Floyd døde etter en pågripelse i forrige uke. Ingen blir fått til å hate andre. Vi lærer det. Inne på den amerikanske ambassaden i Oslo hørte de nok tydelig kampropene fra demonstrantene utenfor. Men jeg tror jeg skulle bli så emosjonal som jeg er. Bare hører at alle sier hans navn. No justice, no peace. Det betyr så mye. Det betyr å være med meg for evig. Demonstrasjonstoget gikk etter hvert i nesten 6 kilometer ned til Stortinget, der det allerede var samlet seg en stor folkemengde. My neck hurts. Please, I can't breathe. I 8 minutter og 46 sekunder satt de på kne i stillhet. Like lenge som Floyd ble presset ned mot bakken mens han ba for sitt liv. Please, I can't breathe. Please, I can't breathe. Rasisme i våre gater! Festplassen fylt opp for første gang på lenge. Jeg synes det er historisk, det er fantastisk. Dette her er bare starten at Bergen er en av by her i Norge som kommer til å stå for rettferdighet. Politiet anslår at opp mot 2000 var samlet i Bergen for å demonstrere for rettferdighet og like rettigheter. Blant dem en internasjonal musikkstjerne. Jeg skammer meg sånn at ikke vi har tatt denne kampen før. Men George Floyd sitt tap av luft har også tatt pusten fra, sånn som vi sa, tatt pusten fra hele verden. Demonstrasjoner ble holdt på flere steder i landet, på ulike måter, men med samme budskap. Tromsø kommune hadde avlyst den planlagte demonstrasjonen i byen, men ytringsfriheten gikk foran smitteverntiltakene i dag. I Skien var det en stille demonstrasjon. Flerkulturelt utvalg hadde invitert politiske partier og organisasjoner til markeringen i Ibsenhuset. Det var sterkt. Det var altså et lite knippe Skien. Alle de politiske partiene, store bedrifter, små bedrifter, alle tros- og livssynssamfunnene, sammen knelte og strakk en knyttneve i været mot rasisme. Også på Torvet i Kristiansand hadde flere hundre personer møtt opp. Altså, jeg forventet ikke at så mange skulle komme, siden det ikke er her det skjer, men at alle vil vise støtten sin. Ja. Bare på grunn av hudfargen din, du har ikke vært noe mindre. Du har vært like mye som en svart person, er like vært som en hvit person. Tusenvis av mennesker trasset smittevernreglene i Oslo sentrum. For egentlig skulle det bare vært 50 personer her. Men slik ble det ikke. Selv om det er lite smitt i samfunnet nå, så er det en del som tester positivt, ikke minst i Oslo. Og mye mer i Oslo enn i resten av landet akkurat nå. Og det er klart, samler man veldig mange mennesker på et sted, så er sannsynligheten for at en av de kanskje er syk, kanskje til og med uten å vite det, den er ikke neglisjerbar. Og da kan vi få en sånn superspredersituasjon, hvor man er litt tett på hverandre, og en person kan smitte veldig mange mennesker. Og da har vi plutselig et lite utbrudd i Oslo, og det ønsker vi å unngå. Det er viktig å vise vår avsky når det skjer noe som er uakseptabelt, uansett om det er covid eller ikke covid. Nakstad mener likevel ikke at den gode saken bør gå på bekostning av smittevernreglene. Han frykter at en ny smittebølge kan få Norge ned i kne. Skulle noen få symptomer i dagene som kommer, så er det viktig at man blir testet.